Jeg heter Julie, jeg 18 år og går toppidrettslinja på St. Olav. Jeg flyttet til Sarpsborg når jeg begynte på første videregående. Jeg flyttet hit for å satse håndball, og jeg begynte på Sarpsborg IL og har spilt der nå i 3 år. Ja, hverdagen min er jo ganske hektisk. Det går jo jeg ikke så mye hjemme da. Så det er også, eller sånn sett så er det også greit på en måte å bo alene da, fordi jeg er ikke så mye her. Jeg er liksom mye i hallen, ellers er jeg på jobb, så er jeg hos kjæresten min, ellers er jeg med venner da. Så ja, i forhold til sånn samarbeid mellom klubb og skole da, så fungerer det egentlig veldig bra. Jeg hadde Wenche, altså treneren på toppidrett, som trener i klubb da, første videregående. Og i år så har jeg fått en ny trener, og der er det mye mer fokus på fysisk trening enn det kanskje har vært før. Som gjør at vi pleier å møte da, tidligere på skolen mandag, onsdag og fredag, og så er vi på styrkerommet før vi begynner å trene toppidrett da. Men jeg synes St. Olav og toppidrettslærerne er veldig flinke til å kombinere og samarbeide da. Og hvis vi har, sier vi har kamp eller hatt lærerhelg da, så har vi alltid rolig på mandag, eller vi kan kjøre restitusjon og sånne ting da. Så vi har aldri hardt på morgenen hvis vi vet at vi skal kjøre, ja, hardt på skoletreningen da. Hvis vi vet at det skal være et tøff klubbtrening på kvelden. Jo, enda en fordel med å gå toppidrettslinja da, er at man får veldig sånn tilrettelagt i forhold til fravær og sånn. Lærerne er veldig flinke til å gi oss oppgaver sånn at vi kan jobbe med det, si på bussen da. I høst for eksempel så var vi på vei til Stavanger for å spille lærerkvalik, og da satt jeg 7 timer i strekk på vei hjem og skrev treningslærerinnlevering. Så vi må jo være flinke til å kombinere selv også, for det er jo hektisk. Men hver gang vi skal på tur da, så får vi alltid organisert studiearbeid, og vi får aldri 10% fravær eller vanlig fravær da, av lærerne. De er veldig flinke til det. På toppidrett så har vi ikke de vanlige programfagene som for eksempel studiet har da, hvor de kan velge 3 forskjellige fag som de kan ha timer i uka. Men i stedet for da, så har vi idrettsfag da, sånn som idrett og samfunn og treningslære og sånn. Fyller vi liksom opp de valgfagstimene med de idrettsfagene da. Og så har jeg jo trening 3 timer mandag, onsdag og fredag da, på morgenen. Skoledagene våre, vi har ganske mange timer. Vi har 8 til 4 hver dag utenom onsdag og fredag da. Men onsdag er jo, da har jo alle, slutter jo alle 2. Men ellers er vi fulle dager. Klassen vår har egentlig veldig godt klassemiljø. Og det er også, det hjalp meg veldig da i starten hvor jeg flyttet for meg selv og bodde alene og var mye alene da når jeg var i hybelen min. Så da var det liksom veldig greit å komme på skolen og liksom ha så mye bra folk rundt meg da, og at alle var snille, og ja, det var generelt god stemning hele tiden da. Og jeg spiller jo på lag med nesten alle håndballjentene i klassen min, unntatt 2 vel, men de har jeg også spilt med før. Så vi har liksom veldig godt forhold da, og alle liksom hjelper hverandre, og vi snakker om trening og skole, og folk er veldig sånn samarbeidsvillige da. Jeg er veldig fornøyd med at jeg valgte å begynne på St. Olav, og jeg har hatt 3, eller snart 3, helt fantastiske skoleår, og jeg angrer ikke på valget jeg tok. Toppidrett for life. Thank you.